Dette mig, Johanne, 30 år og single. Det første søndag i advent, og hele familien samlet til middag hjemme hos mamma og pappa. Er det noe nytt av Johanne? Nytt? Ja, sånn på privaten, men jeg. Jeg har en kollega på jobben, ja, som single. Jeg vil bare at du skal finne noen, så du ikke er så ensom. Du har ikke sett 30. Jeg ikke så ensom. Jeg har fått meg kjæreste. Men fy faen! Du løy på din kjæreste. Ja. Da må du få det kjæreste. På 24 dager. På 24 dager, jeg skal hjelpe deg. Det er piece of cake.